Velkommen. Vi skal denne filmen se på et tredje eksempel der hvor ulike vinkler kan ha samme trigonometriske verdi. Og I denne filmen skal vi da se på Tangens funksjon. Vi har nå etter hvert blitt kjent med Ene-sirkelen. Vi strekker nå en linje fra Origo og ut til et punkt P. Den vet vi da er én lang. Og Da husker vi kanskje at vi kunne lese av koordinatene til uh, dette punktet P. De ble ganske enkle, fordi at uh, på X-aksen så var uh, første koordinaten Kosenes V, og på Y-aksen så var uh, verdien sinus V, altså andrekoordinaten til punktet P. Og så har vi nå sett at uh, hvis vi da hadde en vinkel V da, mellom den positive delen av X-aksen og denne linja, så kunne vi si at sinus til denne vinkelen V, den, den fant vi igjen ved å ta sinus til 180 grader minus V. Da, fant vi en, da fikk vi den samme trigonometriske verdien. Og tilsvarende så vi på kosnus til vinkelen V. og da kunne vi finne inn den Ved å ta 360 grader, en hel ekstra runde, minus vinkelen v. Men hva, hva med tangens? Hva kan vi si om den? Vel, tangens til vinkelen v den kan vi uttrykke som forholdet mellom sinus til vinkelen v og kosinus til vinkelen v. Altså sinus til vinkelen v delt på kosinus til vinkelen v. Og det regnestykket her, den brøken her, den får jo eh, samme verdien hvis vi bytter fortegn på begge faktorene. Her, sånn. Så dette er det samme som minus sinus til vinkelen v, delt på minus kosinus til vinkelen v. Så hvis vi bytter fortegn på eh, både teller og nevner, så vil eh, resultatet bli det samme. Og hva betyr det? Jo, det betyr at istedenfor å være på, ha en positiv sinus V her, sånn, så vil vi da få en tilsvarende verdi her nede på minus sinus V, og tilsvarende en minus kosinus V her, sånn, som da vil gi oss et punkt på sirkelen Litt men noe sånt noe, altså en linje som da er 180 grader eh, lenger rundt på, på enhetssirkelen enn punktet, punktet P. Så der finner vi igjen den samme trigonometriske verdien. Og det betyr at vi kan skrive at eh, tangens til vinkelen V den er det samme som Tangens til vinkelen V pluss 180 grader. Da får vi den samme trigonometriske verdien. Og Da ser vi at vi har noe uttrykk for både sinus V, cosinus V og tangens V, og ser at her kan ulike vinkler gi samme trigonometriske verdi.